Hei! Koronapandemien har sett oss alle i en krevende og spesiell situasjon. Både arbeidsliv og privatliv blir påvirket. Nå skal vi snakke med Tori Mette Gausen om gode grep i krisetider. Hei, Tori Mette! Hei, Frode! Du, først, Tori Mette, kan ikke du si litt om hvem du er og hvor du jobber? Jo, jeg jobber jo da som arbeidsgiverlos på NAV Arbeidslivssenter Vestviken. Tittelen arbeidsgiverlos, det er egentlig en litt annen måte å si spesialrådgiver innen arbeid og psykisk helse. Så det er mitt arbeidsfelt. Kjempeflott, takk. Når du tenker gode grep i krisetider og vi snakker om det, hva tenker du da? Jo, altså, det er jo som du sier, Frode, at koronapandemien den satte jo hele Norge i en, resten av verden overfor så vidt, i en krisesituasjon fra den ene dagen til den andre. På arbeidslivssenterne så opplevde vi en strøm av henvendelser fra fortvilte ledere og medarbeidere. Så vi så jo behov for å raskt kunne bistå med konkrete og gode grep for å prøve å orientere seg i den situasjonen vi ble satt i. Kjempeflott. Nå skal vi se en video som Tori Mette har laget, og så skal vi snakke mer med Tori Mette etter at vi har sett filmen. Landet vårt befinner seg i en ganske spesiell situasjon akkurat nå. Koronapandemien har utløst en krise som rammer de aller fleste områder av samfunnet vårt. Og på mange måter kan vi si at arbeidslivet står i en enorm omstilling som hverken var planlagt eller ønska. Og når omstillingen skjer slik vi nå opplever, så utfordrer det oss på mange ulike måter. Mange har opplevd å få arbeidsstedet sitt endret, blitt pålagt hjemmekontor, satt i karantene, blitt sykemeldt på grunn av koronasituasjonen. Mange må også forholde seg til helt andre arbeidsoppgaver, nye rutiner og prosedyrer, ikke minst når det gjelder smittevern, med den usikkerheten og det kompetansebehovet dette medfører. Utfordringene vil dessuten være i stadig endring. Og dette medfører utrygghet og uforutsigbarhet, og hvordan vi håndterer dette vil variere, fordi vi er ulike mennesker. Og ulike mennesker reagerer ulikt på kriser og uforutsette hendelser. Noen får lyst til å stikke huet i sanda. Noen orker ikke å forholde seg så mye til det som skjer. Og noen ser nye muligheter og løsninger i situasjonen. Alle disse ulike reaksjonene er helt normale. Det er også helt normalt å få noen stressreaksjoner i denne type situasjoner. Helt vanlig at man bekymrer seg mer, blir mer engstelig, føler seg trist og hjelpeløs, får humørsvingninger, er mer irritabel. Og kroppen kan også reagere med muskelspenninger, hodepine, søvnvansker og svimmelhet, for å nevne noe. Så hva er viktig for arbeidsmiljøet under en krise? Først og fremst, ha klare rutiner for informasjon. Det handler om å skape forutsigbarhet i en uforutsigbar arbeidshverdag. Prioriter hva slags informasjon som skal gis, hvor og hvordan. Lag en plan for hvordan man skal holde informasjonsflyten i gang. Det er også lurt at man har litt kunnskap om vanlige stressreaksjoner. På den måten så skjønner folk at det er det det handler om, og at det er normalt i den situasjonen vi står i. Sett kollegastøtte i system. Du kan for eksempel ha ringelister kollegaer imellom som sikrer daglig kontakt, eller sette sammen mindre grupper som gjør det mulig å snakke litt mer åpent sammen. Poenget er å gjøre dette til et arbeidsverktøy, og ikke la det være opp til den enkelte å vurdere om man trenger det eller ikke. En for alle og alle for en. Det kan også være lurt å ha lagd en oversikt over hvem som kan bistå med ekstra støtte til de ansatte dersom noen har behov for profesjonell hjelp.
Gode kollegaer kan ha stor betydning når vi står i utfordrende og uforutsigbare situasjoner slik som nå. Så hva bør man da fokusere på? Først og fremst, vis forståelse for at vi reagerer ulikt. Vær raus, ta på snillebrillene, aksepter at folk har ulike stressterskler, at det er helt greit. God kommunikasjon, bruk felles arenaer. Møt kollegaene dine med respekt, nysgjerrighet og vennlighet, og sørg for å ta spørsmål og usikkerhet i fellesskap så langt det er mulig. Og hjelp hverandre å ha felles fokus på mulighetsrommet. Hjelp hverandre å tydeliggjøre hvilke rammer som er faste, og hva som faktisk kan gjøres noe med, slik at ingen bruker tid og krefter på å prøve å endre på det som ikke lar seg endre. Koronasituasjonen og føringene fra myndighetene våre er utenfor vår kontroll. Men hva i vår praktiske arbeidshverdag kan vi faktisk påvirke? Gode grep som leder handler først og fremst om tydelig ledelse og tydelig informasjon. Vær tydelig på rammer for påkrevde endringer, prioritering av arbeidsoppgaver, tydeliggjør det handlingsrommet som finnes. Informasjon bør gis på ulike måter, både skriftlig og muntlig, og i grupper og individuelt. For å sørge for at alle får den samme forståelsen, og skape minst mulig rom for misforståelser. Det er viktig at du klarer å sile ut nødvendig informasjon, slik at informasjonsmengden ikke blir for stor. Det er også viktig å være klar og konsis i språket. Dette trenger dere å vite fordi... Dette vil kunne påvirke arbeidsoppgavene deres på følgende måter. Ut fra det vi nå vet, vil dette vare i så og så lang tid, og så videre. Informasjonen bør gi både mening og en retning for den praktiske arbeidshverdagen vår. Det er også behov for ny eller endret kompetanse i mange yrker på grunn av situasjonen vi står i. Ikke minst ser vi en betydelig økt bruk av digitale plattformer. Og for at medarbeiderne skal ha opplevelsen av trygghet og mestring, er det viktig å kartlegge kompetansebehovet og iverksette både individuell og felles kompetanseheving der det er nødvendig. Sist, men ikke minst, ta vare på folka dine. Nå er tiden for å fokusere på å ha en vennlig og støttende væremåte som leder. Det er viktig at du fremstår som trygg og optimistisk, selv om situasjonen er utfordrende. Du har selvfølgelig, på lik linje med alle andre, lov til å ha dine krisereaksjoner, men sørg for å ta disse ut på et egnet sted, ikke på medarbeiderne dine. Sørg for vennlige ord, vær imøtekommende og service-minded, og sørg for at du tåler dine medarbeideres reaksjoner. Og hva kan vi som enkeltpersoner gjøre for å ivareta egen psykisk helse i situasjonen vi står i? Jo, det handler jo om de helt vanlige tingene. Sørg for at du får nok søvn og hvile, nok fysisk aktivitet, riktig og nok mat og drikke, og vær sosial og ha fritidsaktiviteter innenfor de rammene som vi nå må forholde oss til. Det kan også være lurt å ha struktur på hverdagen. Bruk litt tid på å rydde litt i hodet. Du kan for eksempel lage et prioriteringsskjema for å sortere og prioritere hva det kan være lurt å fokusere på. Både på jobb og hjemme. Da blir det lettere å bruke energien klokt. Mer om dette og andre konkrete verktøy finner du på idebanken.org. Ubehagelige følelser i en vanskelig situasjon er normalt. Vi trenger alle å øve på å stå han av, som det heter. Ubehagelige følelser er ikke noe som for enhver pris skal dempes eller unngås. Tvert imot så er det mye god følelsesmessig bearbeiding i det å ta seg tid til å kjenne på ubehaget, eventuelt dele det med en kollega eller leder for felles refleksjon. Sosial støtte er viktig. Både det å søke støtte hos andre, og det å gi støtte der du kan. Selv om man i disse dager skal unngå
direkte kontakt med andre, så er det god grunn til å både gi og be om støtte fra andre på digitale flater. Bruk telefon, mail, sosiale medier, Skype og så videre. For dette er en tid hvor vi skal være ekstra rause, både med oss selv og hverandre, og både hjemme og på jobb. Tore Mette, i filmen så snakker du om grep for medarbeider og leier. Hvordan gjør en da i praksis? Altså, først og fremst så vil jo situasjonen være ganske ulik fra virksomhet til virksomhet. Altså, noen blir veldig berørt av koronapandemien. Andre merker ikke så store forskjeller. Sånn at først og fremst så må man jo ta en runde rett og slett på hvordan har denne situasjonen påvirket den praktiske hverdagen. Er det sånn at altså, har du ført til andre arbeidsoppgaver? Trenger man opplæring, utstyr, andre ting for å løse den situasjonen man står i? Det er en veldig viktig avklaringsrunde som man må ta aller først. Dette med nye smittevernrutiner, som de aller fleste arbeidsplasser har vært nødt til å innføre, det gjør jo også for mange at man får kanskje mindre tid til å løse de opprinnelige arbeidsoppgavene, eller at man må løse de på en annen måte. Og dette er også viktig å få gode rutiner inn på. Men hva da med arbeidsmiljøet? Ja, igjen dette, altså for selve arbeidsmiljøet så er det jo viktig at man både finner gode rutiner for å kunne gjøre den jobben man er satt til å gjøre. Men kanskje vel så viktig er jo å ivareta den sosiale delen av arbeidsmiljøet. Og her må vi kanskje tenke litt nytt, men det er ekstremt viktig at man fortsatt føler at man er et del av et fellesskap, at man har en tilhørighet til arbeidsplassen sin, selv om man kanskje må være sammen på litt andre måter enn det man er vant til. Nå har vi jo og vi snakket om et stort tema her, og viktig i den tiden med. Har du noen andre tanker, noen andre kommentarer, refleksjoner rundt tema som kan være greit å ta med seg inn i fremtiden? Ja, det er egentlig flere ting. Først og fremst så er jeg jo genuint opptatt av dette med psykisk helse, og det er jo viktig at man er raus og at man har forståelse for at det er mange ulike normale reaksjoner på det å stå i den situasjonen vi står i dag. Og enkelte virksomheter vil jo kanskje også oppleve store utfordringer, altså som medfører kanskje at man må fysisk bytte arbeidsplass. Kanskje det er snakk om permitteringer, til og med oppsigelser. Og da er det jo ekstremt viktig at dette med god informasjon blir ivaretatt. Det å være åpen om bedriftens situasjon. Det er viktig også å skape tillit og forståelse, og ikke holde kortet for tett. Og konkret informasjon da om hva som skjer og tidsperspektiv på det, det er viktig. Et ekstra tips til lederne der, sånn, det er jo noe mange ledere jeg kommer i kontakt med, de er jo opptatt av at dette er det vanskelig å snakke om, dette er det vanskelig å si noe om, men da pleier jeg å si det at, vet du hva, kanskje det er akkurat det du skal begynne med, å si at det er vanskelig. I stedet for å bruke masse tid og krefter på å prøve å holde maska. Det er noe med at du framstår kanskje også mer som et medmenneske hvis du klarer også å formidle at det er vanskelig beskjed å gi. Og for de som mottar beskjed, så er det jo viktig å få tydelig informasjon, ikke minst om tidsperspektivet og hvor de kan henvende seg for å få informasjon og hjelp videre. Det de trenger. Helt avslutningsvis, Frode, så vil jeg jo si at denne situasjonen den både har jo vært og er jo fortsatt krevende for det norske arbeidslivet og mange norske arbeidsplasser, men jeg vil jo si at jeg det er jo liten tvil om at dette vil medføre endringer også videre fremover, og kanskje varige endringer også i måten vi jobber på.
det er fortsatt utfordringer som skal løses, men allikevel så vil jeg jo også løfte fram et annet perspektiv her, og det er jo den evnen som det norske arbeidslivet har vist til å kunne snu seg rundt, da, den enorme omstillingsevnen. Snu seg rundt, se muligheter, skape muligheter, lære seg nye måter å løse oppgaver på. Det viser jo en overraskende stor omstillingsevne. Jeg tror kanskje mange virksomheter selv også har blitt litt overrasket. Så det er jo noe med å kunne se mulighetene også i den situasjonen som har oppstått. Kjempeflott. Tusen takk, Tori Mette. Kjempeviktig tema. Viktig å ta med seg disse punktene videre inn i framtiden. Har de spørsmål, ta gjerne kontakt med oss på arbeidsgiver.nav.no/kontakt oss. Ha en rettelig fin dag.